Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal jeg vise deg hvordan du kan øke salget ved å bruke et verktøy som jeg tror du allerede har. Vi vet at video er et kraftig markedsføringsverktøy, men det kan være veldig vanskelig å lage det en video selv, eller ha tid til det, eller å ha mulighet til å leie inn folk til å lage en presentasjon av firmaet ditt, tjenesten din eller produktet som du selger. Jeg skal derfor vise deg hvordan du kan bruke et verktøy du allerede har til å lage en god video til å vise fram produkt, tjeneste eller firmaet ditt. Du har sikkert en presentasjon på PowerPoint av produktet ditt eller den tjenesten du selger, eller en firmapresentasjon. Og det jeg skal vise deg nå, det at du kan lage en film av den presentasjonen du allerede har, og at du kan laste den opp på nettet, på YouTube, eller at du kan legge den til nedlasting på hjemmesiden din, eller visning på hjemmesiden din, og at dette her er ganske enkelt å få til. Det første som er viktig er at du har en presentasjon. Du har sikkert en presentasjon som du bruker på firmaet ditt, eller som du bruker på å vise fram produktet ditt eller tjenesten som du leverer. Og da kan du finne fram den. På filmmenyen så har du en eksportmulighet, og det er her det smarte skjer. For her har du nemlig et valg som heter Opprett video. I Office 2016 har du nå fått muligheten for å lage video av PowerPoint-presentasjonen din i full HD-kvalitet. Det hadde du ikke på tidligere versjoner. Og det som er det fine, det er at du nå kan gå gjennom presentasjonen din slik du ønsker det, og at programmet da spiller inn måten du presenterer på, tidsintervallet mellom slidene og sånt nå, akkurat sånn som du ønsker det. Her kobler du også til mikrofon, sånn at du kan prate da mellom slidene, akkurat sånn som du ville gjort hvis du kjører en salgspresentasjon. Jeg velger da spille inn tidsberegning og lydkommentar. Og så velger jeg da å starte innspillingen. Da starter du på akkurat samme måte som du ville gjort på et salgsmøte, og forteller rundt slider sånn slik du pleier å gjøre på salgsmøtet. Det fine er at her kan du kjøre alt i ditt tempo, slik at det blir sånn som du vil. Her, en annen fordel er at du får med deg alle animasjoner og sånt nå, så du kan egentlig lage en ganske avansert video med animasjoner av tekst, bilde og overganger, uten egentlig å trenge så mye kunnskap på videoredigering og effekter. Nå skal jeg gå litt raskt igjennom her. For når vi kommer da til slutten av PowerPointen, så kan du da lagre videoen din. Hvis du ser nederst her nå, så lager PowerPoint nå video av hele presentasjonen. Da har vi videoen her, som man har laget. Og du ser her nå, så har vi nå fått en komplett video. Og her ser du, her resultatet ferdig. Nå er det bare å klikke på den og legge den ut på YouTube, eller du kan legge den ut på hjemmesiden din, enten som en videoklipp, eller noe som du kan få folk til å laste ned på hjemmesiden din. Det var alt vi hadde for denne gang. Da håper jeg du i gang med å lage en flott presentasjonsvideo av din PowerPoint-presentasjon. Hvis du likte dette tipset, så lik oss på Facebook. Du kan også abonnere på YouTube-kanalen vår, slik at du får med deg alle tipsene våre. Har du tips til oss, send dette til tips@ags.no, og trenger du hjelp eller support, eller du lurer på noe, send dette til support@ags.no. Vi ses i en annen video. Thank you.